Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen tilbake til Minecraft. Nei, det det ikke. Jo, det Minecraft, men det Feed the Beast Monster. Det var det jeg skulle si. Yes, jeg fortsatt ute og henter gummi, for det tingen er at du får aldri nok gummi i Feed the Beast, så jeg tenker liksom, når jeg først er her, så bare ta med det vi kan. Skal vi se, det ser ikke ut som det var mer i det treet, jo, nei. Ok, da bare slår vi det ned. Og så tenkte jeg skulle gjøre en liten ting mens jeg, før jeg stikker hjem igjen. Det er å stikke innom denne her japanske skogen, for å si det sånn, og så bare sjekke litt hva der er der. Skal vi se, sånn. Vi kan trykke flere ganger, og så få ut mer gummi og sånn. Skal vi se, er det på flere trær her? Nei. Oh, wow, det er masse gummitrær her, så det er ikke mangel på gummi på den serveren i hvert fall. Skal vi se, her er det mer. Sånn, og så skal vi innom den japanske skogen, og så skal jeg vise hvordan du... Så skal vi hjem igjen etterpå, og så skal jeg vise hvordan du lager det om til gummi og sånn. Det er egentlig svært enkelt. Er det mer inni der? Nei. Skal vi se, jeg har en tree tap til, så jeg vil bare bruke opp den. Kommer det mer ut? Nei. Ok. Sjekke det tre her. Det er noen som spiller Bon Guff med musikk nede nå, så jeg håper ikke det slår inn på opptaket mitt her. Jeg tviler på det, egentlig. Det er sånn shock mount og sånn på mikrofonen min, så jeg tror ikke han skal ta med vibrasjoner, noe spesielt. Skal vi se. Hopp. Der. Tror jeg har en del saplings, faktisk. Altså rubberwood saplings. Å ja da, jeg har 11 stykker, så jeg får meg 11 trær når jeg kommer hjem. Å, der er det. Å, der var det enda mer. Ja, der var det tomt. Ok, jeg kan bruke en bitte litt til denne her. Så hvis jeg bare finner... Der er det. I can see something. Skal vi se, jeg plukker ned deg også. Ta med det med oss. Vi har egentlig en regel på serveren at vi bør ikke ødelegge spawn for mye. Men, det er min server. Neida, jeg skal holde det ryddig, for å si det sånn. Jeg skal ikke rasere spawn. Ok. Da har jeg en del gummi, pluss jeg har rubber wood blokker. Så, ok. Da skal jeg en liten tur innom den japanske skogen her. Det er sikkert ikke japansk skog, men... Jeg vil bare innom og så sjekke den litt, og bare se hvordan det ser ut innen den skogen. Mulig datt ned i et hull. Skal vi se, hva er det her å finne? Wow, se her da! Wow, den er stor den skogen her! Så kult! Å nei, ikke world hole nå igjen. Wow. Ok, jeg kan gå rundt, tydeligvis. Litt bugs må vi rekne med. Det er tross alt over 180 mods i denne pluggen her. Og at det kommer sånne feil, så dette er ikke så unormalt, for å si det så, leis. Jeg mener på at jeg skal kunne gå rundt her uten problem. Og så en annen kul ting, folkens. Du kan lage backpack. Ja, du kan lage backpack, det vil si en ryggsekk. Eneste er litt dumt at du har den ikke på ryggen, du har den bare i inventoryen, men inni den ryggsekken så er det ekstra inventory, så du kan lagre ting i. Så ryggsekk må vi lage etter hvert, og da trenger vi leather. Ja, jeg vet vi gikk nettopp forbi en ku, men jeg skal heller komme tilbake til kuene. Og så prøve å samle noe lær senere. Jeg håper jeg finner veien tilbake til hullet mitt, og vi må sette opp en waypoint. Jeg tror det er denne veien her. Åh, sauer, de skal jeg ta. For jeg skal lage meg seng. Skal vi se. Åh, det var en sånn søyler der. Skal vi se. Hei, Andreas. Si hei til YouTube. Skal vi se. Mer sauer. Jeg har ei ull, jeg trenger tre. Er han AFK? Nei, det var han. Heisan, YouTube. Det finnes sauer på, skal vi se, pluss 33, pluss 299, om du trenger seng. Sånn.
Og så det som er veldig kult med Feed the Beast Monster, sier det tre mann inne på serveren, så trenger bare to av de tre sove for at natten skal bli ferdig, for å si det sånn. Han måler rett og slett prosentene på hvor mange som sover, og straks prosentene er mer enn, altså, straks, jeg har noe etter meg, straks der er flertall som sover, så er døgnet over, natten over, jeg klarer ikke å sprinte. Gud, nå har jeg en sånn ørn igjen. Gud, se den gjengen, jeg må hjem, jeg tror det er denne veien her. Jeg håper det er denne veien. Jeg må i sikkerhet, jeg må få i meg mat. Dette her er bare for dumt å gå uten mat. Det er veldig vanskelig å holde deg mett og sånn i Feed the Beast Monster, i hvert fall i starten. Det skal sies at jeg har ikke spilt Feed the Beast Monster før, men liksom, jeg forstår basicen og vet at det er vanskelig å få tak i mat. Nå har jeg noe rett bak meg, tror jeg. Sånn. Sikkerhet. Sikkerhet. Det er ingen her inne nå, håper jeg. Hallo? Nei, det går bra. Ok. Så, mat. Vi hiver bacon inn, og så hvor har jeg gjort av kullet mitt da? Har jeg lagt det her? Ja. Skal vi se. Mat. Nice. Ok. Og så når jeg har fått inn min mat her, så skal jeg vise hvordan vi lager gummi ut av stikkerresen. Cooked pork chop. Det skulle stått bacon, synes jeg. Ikke cooked pork chop. Tror jeg trenger en til for å bli helt mett. Det finner vi ut. Sånn, ja, det gikk med tre stykk. Bacon, det vet du, det metter så godt. Ok, så. Hvis jeg nå tar ut det, så legger du rett og slett bare sticky resin inn i furnace. Og så, etter hvert nå, så får du så mye som... Kom igjen. Der, rubber. Så sånn lager du gummi i Feed the Beast. Det er egentlig veldig, veldig logisk og enkelt. Men du kan også lage, det neste prosjektet her blir nå, vi skal lage oss en generator, som rett og slett produserer strøm for oss. Og så skal vi koble generatoren sammen med kabler, cable. Vi skal lage en copper cable. Vi skal lage mer enn en. Og så skal vi lage en extractor. Den som da du stapper rett og slett rubberwood inn i extractoren, og så får du gummi ut av wooden, så det er litt stilig. Hei Torstein, nå ser det ut som Torstein nå skal i gang med opptak på serveren. Han har ikke tatt opp noe enda, så hvis dere ser at han hopper ut av game mode nå, ikke ta det som om han jukser. Det er nok bare det at han har vært i game mode før vi begynte å opptake sånn, og bare for å sjekke at kartet fungerer og bla bla bla. Oi, sånn. Da heier vi bacon på gulvet. Jeg må blåse støv av han. Sånn. Så, yes, ok. Så da får vi gummi. Det vi skal lage da er en generator. Skal vi se. Generator. Oi. Generator. Eller skal jeg vente litt med dette, kanskje? Vet du hva? Jeg tror faktisk jeg skal vente litt med det, for det er liksom ikke det som er prioriteten min nå. Jeg tror faktisk jeg skal heller steke maten og sikre meg mat. Og så... jeg skulle hatt noe jern, for da kunne jeg lagt bøtta og hentet meg vann, så at jeg kunne dyrke noe mat. Vent litt, nå har jeg en plan. Haha, jeg har en plan. Skal vi se. Hvis vi tar noe wood, lager stikk, og så skal vi gå og hente noe stein, som ligger i kisten her. Sånn. Og så skal vi lage en sånn, og en stone hoe. Nei, det var øks. Sånn, en stone hoe. Så tar vi den der, og så skal vi faktisk lage oss en øks. For det trenger vi. Og så legger vi maten der, og så skal vi også ha sverd. Veldig viktig, for det er mørkt ut forbi. Sånn. Så har jeg en plan. Jeg har en plan. Hvis jeg nå... Jeg må seriøst lage en bru eller noe her. Jeg kommer til dette uten døra og... Da satt man i et hull i bakken og ventet på dag. Ok.
Skal vi se, det ikke sikkert Torstein kommer til å sette i gang opptak med en gang. Han var litt usikker på om han skulle bygge seg en liten base før han begynte opptak eller hva han skulle. Men det finner dere ut når dere ser første episoden. Men ja, det jeg tenkte jeg kunne gjøre her, hvis jeg slår vekk livså her, så ser det ut som en liten trestamme her. En liten woodblock. Sånn. Og så har jeg noe dørt. Nei, skal vi se, jeg skulle hatt noe dørt. Vi slår vekk litt her med. Sånn, og så kan vi ta vekk en der. Sånn. Ok. Og så legger jeg rett og slett litt dørt her. Sånn. Ah, her kommer det en zombie og skal si hallo. Sånn. Her kommer det en til, ja. Ting er ikke lett i Feed the Beast Monster, spesielt ikke om motto. Tydeligvis. Sånn. Virker som jeg har bitte litt lag på denne serveren her, altså. Mulig jeg må oppgradere den, men det finner vi ut etter hvert. Så kan jeg også legge dørt ned i, skal vi se. Jeg vil ha de tre der. Sånn. Legg med det ned i der. Så skal jeg ha ned i der. Jeg har jo spade jo, hva er det jeg holder på med? Hvorfor graver jeg fra hånd? Dø! Ok. Vi bruker spaden heller, så går det kanskje litt fortere dette her. Sånn. Sånn. Så legger vi dørt ned i her. Sånn. Ok, og så bruker vi hoen her. For da tenker jeg det at da bruker vi bare det naturlige vannet som er her. Til å få dyrke den første maten. Oi, han trålte litt mer, han, ja. Gullamaren, så må vi gjøre det. Jeg er level 2, yay! Snart level 3. Sånn. Kan vel også muligens dyrke der. Ja. Ok, da har vi det. Og så har jeg forskjellige... cotton seeds! Great source of string and wool. Nice! Da dyrker vi det der. Og så har vi strawberry seeds. Jordbær må vi ha. Tomatos. Tomater er godt. Druer, eller grape. Oi, jeg har to av dem, visst. Gjør man sånn. Og så cucumber. Jeg vet ikke om det er sånn det uttales, men jeg er faktisk litt usikker på hva det er for noe god. Sånn, canola seeds. Jeg vet ikke hva canola er, men vi dyrker det også. Og så alger. Kan jeg dyrke alger eller noe sånt? Jeg kan legge det i sjøen, så skal vi se om det utvider seg. Jeg vet ikke hva man kan bruke algene til, men... ok, så da har vi litt mat som dyrker her, og så har jeg noe river canes. Hvor kan jeg plante dem? Må jeg plante dem? Jeg kan plante dem hvor som helst, ok. Så bare plante med deg litt random rundt her. Så håper vi at det er i vok... Hva er det det er for noen ekkelt greier da? En gul zombie! Hallo! Jeg kommer til å dø av hjerteinfarkt når jeg spiller dette greiene her. Det er for mye! Ok. Nå. Der er det en. Jeg ser deg. Jeg ser deg. Jeg skal ta den. Jeg skal ta den. Jeg må bare bygge en vei opp. Vet du hva? Jeg skal faktisk ta ned det treet her også. Er det ikke noe vits at det står her? Sånn. Her kommer han, ja. Her kommer han. Kom deg vekk. Kom deg vekk. Åh, wow! Han healer seg selv! Åh, wow! Grønne tall betyr at det er healing. Åh, nå kommer jeg til å dø, nå kommer jeg til å dø! Ok, inn døra. Nei, jeg kommer ikke opp. Å, Gud. Ok, der var jeg døya. Wow. Skal vi se, jeg må komme meg opp av vannet her. Dumme entity.swampmobs.ghoul. Zombie.name, altså. Ok,
Nå må vi bare komme om hjem igjen. Ok, så de healer seg selv, de, ja. Men hvordan var det han healer seg? Var det bare at han healer seg random, eller stjal han faktisk liv ifra meg? For jeg følte hver gang jeg mistet liv, så fikk han liv. Det kan være det ikke stemmer i det hele tatt, men jeg føler liksom det. Og så virker det heller ikke som sollyset tok liv av han, så ok. Min erkefiende så langt i Feed the Beast Monster er Ghoul Zombies, Goa'uld. Nei, det er ikke Goa'uld, det er Goa'uld, det er noe helt annet jeg fra Stargate. Er ikke det? Goa'uld. Men en Ghoul Zombie. Ok, så de må holde oss langt, langt vekk ifra. Skal vi se. Torstein, det finnes sauer på pluss 28 pluss 275 for senger. Sånn. Yes, skal vi se. Det skal bli kult å se hva Torstein kommer til å finne på i serien sin, og så besøker han og sånn etter hvert. Tingen er at med liksom en av grunnene for meg ikke ville spille så veldig mye lag lenger, det er det at han liker å gjøre litt grann mindre opptak, mens jeg er sånn at jeg liker å gjøre veldig mye opptak om gangen, liksom. Så derfor kan det være at jeg har kanskje spilt inn 50 episoder, og han har spilt inn 2 episoder. Så bare sånn at det går opps på det. Så hvis han da besøker meg, så kan det være at jeg ligger langt foran i hans episode enn hva jeg faktisk er i episoden som dere ser hos meg. Det ble veldig komplisert, men de som har litt IQ forstår det. Ok, det handler om synkronisering, rett og slett. Sånn, har jeg forplukket opp alt. Ghoul-zombien er borte vekk. Goa'ul. Jeg vet ikke hvordan ghoul uttales, men vi sier ghoul. Ghoul. Ok. Oh, jeg fikk en blomst. Wildflower. Ok. Men hvor var jeg? Skulle jeg et eller annet før jeg ble drept nå? Eller nei? Skal vi se om jeg skal i hvert fall ta page up, waypoints, latest death, delete, done, og back to game. Så får vi fjerne death point markeringer. Ok, men da har vi jo litt av hvert her. Jeg lurer på om jeg skal satse på generator neste episode, og få litt strøm. Strøm kan være bra, så jeg lurer på om jeg skal slå ut inn her, eventuelt denne veien, og så begynne å lage et strømrom og litt sånne ting. Ikke glem å trykke like hvis dere vil se mer fra denne serien, folkens, og ikke glem å abonner på kanalen. Det setter jeg utrolig stor pris på. Nå ser jeg Andreas på radaren der også, faktisk. Så yes, vi ses. Ta-ta! Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.